Mora mi, hun jo gammel psykologiprofessor og kan mye om sånn persepsjon og sånn. Ja. Veldig vitenskapens dame. Ja. Men hun, en gang jeg vokste opp i en hytte på Nesodden, og der hadde vi ikke vann, og så skulle vi endelig få brønn. Og da var det, kom disse brønnborgutta og så litt på fjell og landskap og litt sånn inn på tomta der, og så sa de at, vet du hva, vi skal drille her. Så vi ses til neste uke, da kommer vi med drillen, og så borer vi her. Og den morgenen de kom, tidlig om morgenen, så kom mora mi ut i nattkjolen og sa, nei, dere skal bore her, skal bore 21 meter. Dette husker jeg godt. Og så boret de 21 meter, og så spruta det masse vann, og sa de, oi, her har vi funnet et eller annet svært reservoir. Her er det masse vann. Og at vi hadde aldri tenkt å, altså dette husker jeg godt. Men hadde hun drømt det? Hun hadde drømt det. Ja, i en drøm. Drømte den natta. En annen gang så var broren min var i USA, og var i en ulykke, bilulykke. Og da, før vi fikk vite, så kom moren min inn til meg om natta og sa, nå har det noe skjedd med broren din. Og da tenker jeg at hun har ikke gjort dette for å komme på TV, eller for å tjene penger, eller for å liksom imponere meg, da. Eller for å virke interessant. Og hun har vel også syntes at dette var litt sånn, liker jeg kanskje ikke å snakke om det, men nå tar jeg blad fra munnen og forteller om dette her, så får hun... Nei, så jeg bare synes at det, tenker at det, da er det jo et eller annet som er rart, men at det for eksempel en mor og et barn kan ha noen kommunikasjon en telepatisk kontakt kontinentene, at det er en eller annen frekvens der. Det tror jeg også kan vi finne en naturlig forklaring på etter hvert, da. Selv om det virker veldig rart nå. Men jeg tror ikke vi trenger å tillegge det som i åndelighet på en måte, men altså at det er et bånd mellom et menneske som har vært inne i kroppen i 9 måneder, og altså, tenker, der er det noe. Hva heter hun? Vanessa, hun der spå, hun synske som reiser rundt og fyller opp arenaer og konserter. Og Lisa Williams? Nei. Ja, det var det. Der er jeg liksom delt, for jeg tenker at det er noen billige knep som blir brukt, for hun går ut i salen og så sier hun, jeg kjenner at det er noen som har smerte her. Ok, da har du vel 90% av salen da. Og så plukker hun ut av meg, ja, jeg får beskjed her, er det hun sier. Ja. Mm. Det er en som heter Bjørn. Og så er det jo en, altså dette her kaller man det for cold reading og hot reading, altså at det er noen teknikker som er litt juksete da, ikke sant? At det er man bruker rett og slett law of average, altså statistikk, for det er jo noen i salen her som har en familie, en i familien som heter Bjørn, antageligvis da, for det er et vanlig navn. Altså de tingene der, men at hun sier til en dame, det er sønnen din, ok, han døde, ja, og så ser du hun sitter og tårene renner, og så, han vil bare si at han har det bra der han er nå. Og så ser du den lettelsen, mora, det synes jeg er rørende. Og så lenge liksom ikke det koster 100 000 kroner å komme inn der og få den der dette tullet da, så tenker jeg at det synes jeg er veldig fint på et eller annet vis da. Det er jo det som er diskusjonen, er det juks? Jeg tror det er kryjuks, fordi at jeg opplever selv å få sånne beskjeder. Og jeg vet at jeg har det ikke fra noe sted. Og det som er interessant med åndenes makt da, er at vi får beskjed. Hvis du får en million beskjed hver dag, så vil jo 2-3 av dem... Det er som at hvis du setter 1000 aper foran hver sin skrivemaskin, så vil jo en av dem skrive en Shakespeare-roman til slutt. Ja, men det er noe med at tallene taler jo til fordel for... Jo, men hvordan... At man er selektiv etterpå og sier, men dette her forutstår jeg. Dette forutstår jeg. Jeg er enig i at spådommer kan man ta feil. Hvorfor tar man feil? Fordi at en tidslinje blir forandret. Du lever langs en tidslinje som kanskje ligger i ditt manuskript på hva du skal erfare på dette jordplanet. Og kommer du til en medium eller klarsyn, så kan de hukke inn på den tidslinja og så se hva som ligger der i en fremtidslinje. Men så kan du ta en sånn megaavgjørelse som bare kommer brått på deg, som avviker fra manuskriptet ditt. Da skaper du en annerledes tidslinje med andre hendelser. Men målet blir sannsynligvis det samme. Men da forandrer du din fremtid, eller veien du går på fremover, som da ikke vil stemme. Men målet vil jo bli ganske annerledes, men ja. Nei, det blir ikke annerledes. Okay. Nødvendigvis ikke. Men hvorfor er det karma? Hvorfor må man gjøre ting om igjen og om igjen? Shit, jeg klarte ikke det den gangen. Musikk.